Det fakavaksar her i början av sendingsnum. Tid jo, vil jo skjerja blotjen, og tid har kjerst annet, vil jo skjerja en oppad mår. Kan det ikke være en avløying av at fakatelt bare stendur sted og ganske minkar, at det færre penger i samfunnet når det ikke av jobb, ikke? Ja, det står mye link, og nå vil jeg si at alt som vi prøver sammen med Kjell Johansen, det som han sier, det han sier for lunch. Men, nei, just samme avbjøving som vi har nå, vi har fått hattelig borster på 500 millioner. Det är samma vi skulle göra, att vi kommer att göra allan för hur vi så lojande gör att hon läs av blockstolen. Det gör att vi har skapat växter i följen, vi har tryggat på det landet, vi har älskat det landet. Ja, men hur ska alla titta på att få folk att växa? Ja, det ska jag gärna säga till det är ju nettopp inte något smörslöst. Det är en örgna ting som skulle göras till näggliggra landet. Men jag hade man kan bojda lite för dig. Det ena är kommande att det är folkene som är här och som vill bygga för här. Få oss går omstøver som gjør litt. Hadde vi bare finnes det 6000 arbeidsleise, vi arbeider alt det. Vi uiløven som vi tar rundt og gjørst semmer om det siste året. Hinparsen det faktisk som færre. Her et Altså Universitet, altså et verilig, en verilig satsing på et Altså Universitet, en høveslykjel. Tog jeg takk om gjørst her folk, bare tog og heilar og holvar, og hvordan byrja sin utbygging her i fargen, tog og parster er at de kom hjemme, at det ble porster ut i heim, og eiste porster innatr. Og så det det sosiale vidskiftene, altså bostige møleggere til barnafamilien, til folket ved Seljentørve, til støkende opphjelderen, som vi tar bedre nå, endelig, loksens, her har vi ikke holdt avvisninger. Så til en rikket ting skulle gjøres, eller bare nevne et ting her, at bankene i forrige, jeg har ikke snakket smarte løsning på hvordan man gjør det, men bankene i forrige må eisen vise samfunnsynet, være hvitleggere og uleggere i dette land. Det her blir en sånn stater i staten, som i verleggen flere føren ikke etter noen meg til å få at han er vokstende følgende, og til å få tjukla og kjent under det som skal gjøres og gjennom framkomne samfunnet som vil være kjølstøv. Men det her er jo det allmenne jo framvisa senter nega og valdig i Bank Nordic, ikke? Nei, det er jo det allmenne verleggen ikke. Det allmenne heide heldig ikke at man har åtte banker. Man er ikke størst på dette, så det er nok heldig ikke rett. Og nå er man en sying, men man kan gjøre andre ting. Altså, man kan gjøre, som til dømes nå vi har gjør i hosannskolen, så jeg kan ikke være vidt til at få bankene vågnende av hvordan renten nyer, og til at færre under er noen alternativ prosjekt som kunne gjøre fjellbrøtte bostadmøleggere til de som tar av mest og færre noe eisen til alle familier.